Don't look around, cause love is blind. I'm dying right now, I can't see you. I'm feeling proud, so without a doubt, I can feel you. Cause we are who we are, you know who's watching. And right from the start, you know I'm Marty. Du er enig at han ikke virker som hans tillitsvekkende. Si fra når du ombestemmer deg, da. Takk for mailen. Jeg elsker. Ville, det kommer aldri til å skje noe med meg igjen. From the start, you know I got you. Yeah, you know I got you. Jeg vil ikke bli kjent med deg. Hvorfor ikke? Oh my, even though I know you'll never be mine. Jeg forelsker William. Og han forelsker deg. Jeg tror det. Tror du jeg hadde jobbet så jævlig hardt for å bli sammen med deg? Om jeg hadde hatt intensjoner om å ligge med en masse random damer i det stedet? Elsker du? Jeg elsker deg, ja. Men du liker meg for det? Nei. Altså, jeg føler bare, nå føler jeg at vi har bare fått snakke om alt det nå. Han var åpnet seg, sånn helt liksom.